for utrolige eventyr med hjelp fra uglehuset. Ok, ja vel da. Utforsk skumle skapninger og magiske landskap. Wow. Med noen overraskelser på veien. Dette kan jeg like. Føles som jeg har slangearmer. Så hva det du venter på? Sikker på at dette ikke blåser oss I filebiter. Nei. Greit, da prøver vi. Se Uglehuset på Disney Channel. Lego Disneys verden. I denne leken spiser jeg ikke forgiftede epler. I denne leken kan jeg dra når jeg vil. I denne leken det jeg som kaller på havet. I denne leken får jeg beholde den fine stemmen min. La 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 la! I denne leken baker vennene mine til meg. Den klar. Kom alle sammen! Lek din lek på lego.com/disneykids. Spør en foresatt før du bruker internett. Sett ned selgesapparat. Stå opp med tegnefilm på Disney Channel. Virkelig? Føles som et eventyr, spør dere meg. Enten du gjør deg klar for skolen, eller oppe tidlig I helgene. Frokost! Så kan du se alle dine favoritter hver morgen. Hva sier dere, familie? Som garantert vil gi deg en bra start på dagen. Så fint! Kom igjen! Noen spørsmål? Tegnefilmmorgen. Hver morgen fra klokken 6 på Disney Channel. Vi har kjempemange søte kjæledyr på Disney Channel. Skjellete dyr, dyr med pels, dyr som lager artige lyder, til og med kjæledyr som kan snakke. Dette utrolig! Bli bedre kjent med noen av Disney Channels favorittkjæledyr. Først har vi fru Kipling fra Jessie. Hun ravis øgle og kommer helt fra India. Hun ser kanskje skummel ut, men hun har mange talenter. Stille her, Kipling. Vi prøver å tenke. Og ser fantastisk ut I et hvert antrekk. Så har vi en god gammel favoritt, nebdyret Perry. Phineas og Ferb tror han bare et vanlig nebdyr, men han faktisk en hemmelig agent. Perry holder sengen din varm om natta, når han ikke ute på et hemmelig oppdrag, så klart. Så har vi Stan fra Dog with a Blog. Stan skriver ikke bare sin egen blogg. Han kan også snakke. Nå til min egen lille hundegodbit. Imponerende! Her Melissa fra familien Green I Storbyen. Melissa, abort! Hun Chilis kjærlighet. Eller skal vi kanskje si hund? Hun tror I alle fall hun det. Jeg visste du ville klare det, Melissa. Det kaller jeg hund. Hva for da? Ja! De sier at du kan se flere morsomme dyr her på Disney Channel. God morgen! Vi håper du klar for en fantastisk morgen med alle vennene dine fra tegnefilmmorgen. La oss våkne skikkelig opp med en bra serie. Nå på Disney Channel. Om dagen...